Sitter, hvorfor gjør jeg sånn? Han kommer du fortere fram da. Han kommer enda fortere fram. Men jeg gjør ikke det, vet du. God morgen! Vi er på en liten utforskningstur. Vi leter etter Charlottes vei. Var det det du kalte det? Vankelvei. Fortsatt. Ja. Der kommer du ikke ned, for der er det sånn ting. Ja, da kjører vi opp her. Vi skal hente en kaffemaskin. Eller en sånn Dolce Gusto. Akke leie, nå er vi plutselig på blomstene nå. Er det en blomst? Akke leie, ja. Ja? Ja. Ok. Charlottes vei, hallo? Herregud, du har jo så peiling at det er jo et vilt. Charlottes. Betyr det at Charlottes vei er inn der? Eller rett opp? Ja, det kan være her. Hvilket nummer skal vi se? Nå skulle jeg gjerne ha telefonen, men jeg kan ikke ta det. Jeg tror det er i de husene her, så. Er det her ett hus, eller er det flere leiligheter i ett hus? Det er ikke lett å vite. Hvis det er ett hus, er det svært. Ja, det... For da er det jo i hvert fall tre etasjer. Du må ha sånn roof, sånn takterrasse-greier. Mm. Og så her har du jo sola absolutt hele døgnet plutselig til. Ja. Hallo. Nå er jeg på vei ut døra. Oi, sant. Nå er det mørkt. Der. Jeg er på vei ut døra. Jeg har vært så vidt hjemme om å skifte og sånn, og så skal jeg til Petter og spise middag eller noe sånt. Jeg er ikke helt sikker på hva vi skal gjøre her forresten. Jeg var litt hjemme litt senere fra jobben det jeg hadde tenkt i dag, for at det var mye folk ut på vegen. Men, ja. Så nå skal jeg dra og spise middag hos kjæresten min. Jeg antar at vi skal spise middag. Jeg er ikke 100% sikker, som sagt. Et eller annet mat blir det vel. Vi har filmet en video. Jeg trodde jeg hadde med meg telefonen min inn. Jeg må jo ha hatt det. Jeg skal tilbake til Petter. Nå som vi har filmet videoen. Men jeg må få med meg telefonen min. Har du tatt med deg uniformen din og sånn? Hvorfor skal jeg ha med denne? Nei, for du skal hjem hit i morgen. Jeg begynner ikke på øvn til tre. Nei. I don't know where my phone is. Jeg tror jeg må faktisk ringe med den telefonen jeg filmer på her, egentlig. Gode nyheter, jeg fant den. Han lå i jakkelomma. Som jeg hater meg. Og som jeg trodde jeg hadde sjekket. Men det hadde jeg visst ikke. Er det mulig, sier jeg bare. Look who it is! Hello! Hva skal du gjøre i dag, Abia? Annet enn å ingenting. Spise middag. Jeg skal spise middag, og så skal jeg se på noen YouTube-videoer, og så skal jeg ikke gjøre noen ting. Jeg skal prøve å gå og legge meg tidlig. Akkurat sånn er kort å se. Nå sukker vi akkurat på likt. Pia har fått... Det høres skikkelig fælt ut, men hun har fått restemiddagen av det jeg fikk til middag hos Petter i dag. Petter lagde hjemmelagd pastasaus og sånn. Altså, jeg synes ikke det høres fælt ut. Jeg synes det høres veldig, veldig bra ut, for da slipper jeg å lage meg middag. Se! Ta-ta! Åh! Den er veldig god. Den lukta sterk. Ja, han er litt sterk. Ja. Så jeg... Skal ikke se på hva du driver med? Jo, men jeg prøvde å sende den her, men det var vaksen litt. Så nå skal jeg strikke av gårde. Skal du ha med den her til Petter? Nei. Nei, du skal ha den her? Ja. Okay. Vi ses i morgen. Pia forteller sikkert hva hun syns om YouTube-videoen utover kvelden. Maten er ferdig, og det ser så utrolig godt ut. Jeg er så sulten, og har vært en lang dag på jobb i dag, så jeg bare gleder meg til å spise. Så det passet så veldig perfekt å få med rester fra Petter. Tusen takk, Petter! Dette setter jeg veldig pris på. Hvis dere så på innkjøpsvideoen vår fra romjulesalget, det var den vi la ut i dag, så dere det at vi hadde kjøpt oss boksene, er det det man kan kalle det? Som vi skal ha på badet. Jeg tror vi forklarte det i videoen, hvis ikke jeg tar helt feil. Men de skal bare oppi... Welcome to the chaos, sier jeg bare. De skal oppi her. Vi har på en måte en hver, da.
Og så, bare for å få litt mer system, for som dere så, så er det ei system i det hele tatt. Og vi var ganske flinke en periode og hadde et kjempesystem, men så hoper det seg så mye opp. Så jeg tenkte at jeg skulle organisere litt. Jeg vet ikke hvor mye jeg får organisert siden til Guro. Fordi at det må nesten Guro få lov til å gjøre selv. Tilfelle hun har noen, på en måte... Skal vi se, jeg tenkte jeg skulle se om jeg kan få satt dere ned da borte. Skal vi se? Hvis dere står der, så ser dere jo ikke meg i det hele tatt. Men hva om vi setter dere... Let's see then. Hvordan kan vi løse dette? Bedre enn det blir det ikke. Skal vi se, hvor skal man begynne? Jeg kan begynne med det her. Det her er et sånt, det der Colgate tannblekingssette tingen som vi fikk for 150 år siden i glosseboksen. Vi skal få testet det her i januar. Jeg og Gura har skrevet opp på lista vår, for at nå tror jeg, jeg husker ikke hva du heter. Men jeg vet du venter veldig på at vi skal teste akkurat det systemet her. Og vi skal få gjort det. Vi bare har litt å få bort den da. Må ta klistrappen. Den setter vi der. Så bare har jeg satt nå min sånn kasse på siden der. For da kan jeg putte ting rett oppi. Etter hvert som jeg holder på. Og så legger jeg bare nå ting som er Guro sitt oppi der. Og så får hun gå gjennom det senere. Hun har jo to av disse maskene som vi fikk i glosseboksen nå i desember. Jeg tålte ikke den, så jeg skal ikke bruke en til. Men Guro har igjen noen fra når hun var sånn buzzador-ting. Men Guro tålte dem, så hun kan jo bruke dem. Men jeg skal ikke, for å si det sånn. Plaster, det er sånn felles. Her har vi noen greier som jeg tror det er meningen at vi skal lage first impression på. Og så har Guro favorittsjampoen sin. Hun har faktisk to flasker av favorittsjampoen sin fra Yves Rocher. Er den fra, skal vi se, jeg tror jeg må sette den til Guro her borte. Cotton pads, kjekt å ha. Guro var jo også sånn buzzador-ting for det her, så vi har jo en hel hev med forskjellige kremer derfra også. Elnett hårspray. Dette er en sånn hårspray som jeg alltid kommer til å forbinde med mormor, for mormor brukte den. Så derfor så forbinder jeg det med sånn gammel dame hårspray, men det er jo en av de beste hårsprayene noensinne, så det er en av de få jeg bruker. Så det er egentlig ikke gammel dame. Her er tannkremen til tannblekingssystemet. Kanskje jeg skal sette det fram, så husker jeg kanskje at vi skal bruke det. Skal vi se, oi. Papp og... Dette er jo klassisk rotete person. Men jeg skjønner ikke hvorfor tar på papp. Hvorfor har vi ikke kastet det? Jeg har en sånn original Tangle Teaser som er en av de beste børstene jeg noen gang har brukt. Denne fikk jeg faktisk av mamma første gangen de var og besøkte meg. Nei, det var det ikke. Det var når de var og besøkte meg i november mens jeg bodde i februar, mener jeg. Mens jeg bodde i Newcastle, så hadde jeg hørt så veldig mye bra om Tangle Teaseren, og da fikk jeg den av mamma. Åh! En annen prøve. Dette er fra L'Oreal Elvital Extraordinary Oil. Jeg tror det er noe sånn hårkur av noe slag. Den kan vi legge frem, så kan vi få prøve den. En tom papp. Hvorfor? Har vi tatt vare på det, da? Argan Oil of Morocco. Penetrating Oil. Hva skal man gjøre med den her, da? Det er sånn du skal ha litt av i
håndkletørt hår. Kanskje jeg skal prøve den? Jeg vet, jeg var helt obsessed med den andre. Aha, jeg visste vi hadde den etter seg. Med den her før. Den her, jeg vet ikke hvor mange flasker av den her jeg har brukt. Og så slutta jeg plutselig å bruke det. Jeg vet ikke helt hvorfor. Jeg tror jeg fant en balsam, nei, en sjampo, hvis ikke jeg husker feil, som jeg ble så fornøyd med. Men kanskje jeg skal prøve den igjen. Nå har jeg fått rydda plass her. Skal vi se hvor mye plass jeg trenger til den. Den passer perfekt! Det er litt plass bak der. Hva skal vi legge der? Der kan vi legge sånne ting. Det har vi ganske mye ekstra. Så jeg legger det bak der nå, sånn at det kan holde den her litt på plass. For er det en ting jeg ikke liker, så er det noen ting oppi skuffene beveger på seg. Det ble jeg gal av. Guro har en hårbøyle her. Nå ble jeg søt! Jeg håper dere skjønner at jeg tuller når jeg sier sånn. Skal vi se, jeg ser mer face, eller sånne sheet mask ting. Jeg husker ikke hvor vi kjøpte de her. Men de også har vi kjøpt for å ha en sånn first impression på. Jeg tror vi må finne en dunk og legge alt vi skal ha first impression på oppi der. For ellers så kommer dette her seriøst. Vi kommer aldri til å huske på at vi skal ha first impression på ting. Her finner jeg liksom bare sånn 340 forskjellige ansiktsmasker. Og vi har to av hver da. Og det her tror jeg faktisk... Jeg lurer på om vi kjøpte det her i København eller noe. Men masse ansiktsmasker. Det er en sånn ting som jeg har lyst til i 2017, som det blir. Herregud, jeg håper å si 2018. Så har jeg litt lyst til å prøve å ta bedre vare på håret mitt og huden min. Og bli litt flinkere til å ha faste rutiner når det gjelder ansiktsmasker. Ta en ansiktsmaske 1-2 ganger i uka. Og virkelig begynne å passe ordentlig. Altså jeg bruker jo krem og sånn hver dag. Men å gjøre litt mer og ta litt mer vare på huden min da. For jeg, ikke det at jeg begynner å bli gammel, men det er aldri for tidlig til å begynne å passe på litt, synes jeg. Det her er så langt som jeg kom på min side. Oppi her så har jeg bare alle ansiktsmaskene pluss et sånt hårbåndting som jeg bruker når jeg skal ha på meg ansiktsmaske for å få håret unna. Og så har jeg bare en sånn prøveting med noe sånn facial wipes ting. Jeg er ganske sikker på at vi har fått de her i glosseboksen. Her ligger noen hårprodukter som jeg har lyst til å prøve pluss en sånn scrub cream ting. Tangle teaseren, tannvitnings type tinga. Og under der så ligger også noe mer vi skal ha first impression på. Siden til Guro ser sånn ut. Så den er ikke klar, men jeg fant jo det at Guro må nesten få lov til å rydde i, eller organisere sakene sine selv. Men da har jeg i hvert fall jeg kommet litt grann på vei. Da sier jeg natta her i dag, jeg, for at nå skal jeg redigere vloggen og så gå og legge meg, for det er opp tidlig på jobb i morgen også. Tusen takk for at dere så på i dag, og så snakkes vi, natta. Oi sånn, det ble mørkt.